No se habla, dile que sí va a venir el muchacho ese. Mer spesiell enn de fleste.
Den andre i år, men jeg har vært på en annen i hvert fall. Jeg har vært på mer enn to. Ja. Nei, den har du vært der, på den baken. Nei, jeg kan ikke huske den. Der med badestrand. Ja, jo. Skal sitte på muren der? Nei, det skal ikke. Det er knapt ganske godt.